are mighty. You are mighty. You are worthy. You are Worthy of praise. worthy of praise. I will follow. I will follow. I will listen. I will listen. I will love you. I will love you. All my days, you are Lord of lords, you are King of kings, you are mighty God, Lord of everything. You're Emmanuel, you're the great I am, you're my Prince of Peace, who is the Lamb. You're the living God, you're my saving grace. You will reign forever, you are ancient of days, you are Alpha, Omega, beginning and end. You're my Savior, Messiah, Redeemer. You're my Prince of Peace, and I will live my life for you. You're the great I am, you're my Prince of Peace, who is the Lamb. You're my living God, you're my saving grace. You will reign forever, you are ancient of days. You are Alpha, Omega, beginning and end. You're my Savior, Messiah, Redeemer. You're my Prince of Peace, and I will live my life for you. Ja, god så finner fri, ja. Till hövdsen. Håll stegga, god så finner fri som så kjær, jeg stender fri her til høvsøvne. Og vi vil tykke verste kvöld. Ja. Så närmare här är Christian Thompson. Og det er Jakob Solmunde. And if there's anyone that speaks English, we have headsets out by the entrance where you can get translated to English. Og så vil jeg lyse at hetta blir alt strømt på en løs. Hvis jeg har noe som skjer her, så vil alle gjerne støtte det, så kan jeg si til deg at man kan finne betesta på FO, eller EVR på FO. Her er det et langt til strømmingsene. Og i kvöld vil det hvordan finne jeg fri i salene. Og det er 8 av lærerne som får komme og tale til dere. Og jeg får også høre en vittnesbord fra Marskos Rajani. Og det er også et utspill. Ja. Snägar som är för först fair så är väsnet på att det kommer till högre på ett 8 för sen och vi tar bönarum och försöker trappna ut i gången och reflektionsrum som får öppen kökkenmöte. Ja. Ja. Og nu kommer Christian Siversen her og spil, og så kommer Ranja at be låta en bøn at nå. Woo! Ungdomsdana. Woo! Vi der. Yes. Jeg er ferdig at ha et spil. Last minute spil.
Og jeg blir fire folk komme opp, og ja, det er nok så simpelt spill, for å se det bare ikke ut. Til Limbo. Woo! Galt i det. Tough crowd. Vel. Men ja, de kommer bare opp, og så blir det en sangkart fra, og jeg håper bare at de njóta hvordan jeg ringte deg for å ha det. Vel, börja. Every limbo boy and girl all around the limbo world gonna do the limbo rock all around the limbo rock. Jackie limbo, Jackie quick, Jack go under limbo stick all around the limbo rock. Hey, let's do the limbo rock. Limbo lower now. Limbo lower now. How low can you go? First you spread to limbo feet, then you move to limbo beat. Limbo ankle, limbo knee, bend back like the limbo tree. Jackie limbo, Jackie quick, Jack go under limbo stick, all around the limbo clock. Hey, let's do the limbo rock. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Get yourself a limbo girl. Give that chick the limbo world. There's a limbo Buddha bug. You will fall in limbo now. Jackie limbo, Jackie quick. Jack go under limbo stick. All around the limbo rock. Hey, let's do the limbo rock. Don't move that limbo bar. You'll be limbo star. How low can you go? Alla var vinnare, og så kommer sangkaren. Nei, Bebel. Ja, vær skal du. Hej, jag ska bara börja vid att det jag möter i Herrens händer. Herre, tack för att vi kan mötas här i Bethesda idag. Tack för att vi kan höra om det och lära om det. Herre, vi kan höra frukt om det och inte vara förfyllt, Herre. Tack för att vi kan häva, att vi är så heldiga vi att kunna häva en ungdomsstövne. Jag ber bara för möten om, jag ber för att du först var vitt hem som skulle tala i kväll, att du först tala i dem, ge dem styrke, att ösen ska vara vitt hem som först inte fyra och spela fyra, Herre. Jag ber bara att hon har större närvaro, att hon ska fylla in i det. Ja, och så ber jag bara om att du först var vid möten. Du inte rör på namnet. Amen. Ja, som Ranja mynt Jakob A, så får jeg vite at hos om Herren og hva enn du kommet inn i vi, så får jeg
be at jeg nødt og okkur nødt at lade det ligge vi utturna og bare hugsa god og vær åpen for hva han at sige til tøyene kvöld. Så lad jeg kun sammen synge två sanger, vi får høre vittnesbyrd fra Marskos. Låtum ned i tjokken tråkter, ui miskun og varst du der som månken annai. Jeg kjenner det som færdig, jeg kjenner det som vi, og lui mot kyrster, jeg bøsk og tøyne du. Try
fræk, ta I hugsa hver vær. Utan sjøn, utan føn, mot I klædan løy mitt bær. Synd, okkom skilte, du tjekkfen vær stor. Men hino megin voja skære, du fyllde hver før. Brygv, du mar bygde, iver syndarinnar skær. Du natur då fraje, mar dur du hjärsta bär. Ta skål som var moin, av krossen elde du. Og ikke breit som og frøy, fikk nutja vøn og tru. Takk min Jesus fyrir døyra blå. Takk min Jesus som og kvøy som snø. Takk min Jesus at du frelste meg. Førde mer myskre inn og I dørdar ljus. Du tøst mig plås, ta I synda grøt og lag. Her strøye fire med, tria dævan deg og deg ned utan brott. Og lyja er nøyt om brett løy, langs blån meg. Takk for Jesus fyrir døyra blå. Takk for Jesus som I kvøy som tøv. Takk for Jesus at du frelste meg. Førde mer myskre inn og I dørdar ljus. Hey dude. Come on, it's Bethesda som Marie Bana there. Hey dude. Nice. Her var det. Jeg heter Marskos. Jeg ur Archon. Og jeg skal ha en vitsbord for deg om I kvöld. Evne I kvöld fri salene. Vi har vært frelster. Og jeg husker sin om etter evne sanns stener. Og det som jeg kom fram til meg två ting. Att att fri salene vi har vært frelster. Vi får en fri ta vi tar mot Herre.
någon. Ta vi tag mot Jesus, be han komma in i våra hjärta. Be om fyrtjeng, så fär vi fra dig till liv. Og jeg minns da jeg tok mot her någon, ta fikk han frien. Jeg minns ikke når jeg ble frelster, men jeg minns det at jeg fikk en øyla fri. Og det stender i Rombrev kapittel 5, vers 8, at «Rattvus gjørt av trygg hava vi tog nu fri vi god, vi herre okkar av Jesus Kristi». Og det stender ikke at «Rattvus gjørt av trygg hava vi møvligane finnes fri vi god, eller kanska. Det stender rattvis gjørt av trygg heva vid, tog nu fri vi god. Det er fantastisk at vi heva til, at oansett kvært, om vi tver fra god eller ikke, så heva vi fri vi god. Og ja, evne fri i salene, jeg har også nok om til at vi mennesker vet har en hold og en anta, som vi strøyes i kvønte, og holde og heimeren som fotler ønskapet innskjer at vi skulle få ofri, at vi skulle strøyes og vi skulle vikna, så at vi slipper vi vikna fra gode. Det stender også i Johannes kapittel 16 at Jesus sier vittar og han fyrir krossen av krossfestast, og han skal dodja, så sier han vi lærersvennen til oss her, og i vers 33 kapittel 16, at hetta har vi talat til dykkar, for at de skulle hava fri og mer. Og i heimen hava tid trångt, men vi er horester, jeg har sikre i heimen. Vi får hava trångt, jeg har haft nekva trångt, jeg har haft øtta, enkjust, storan, alt det som vi mennesker hava, tar vi fyllokkom i heimen, så får vi det, stingsene vi får ofri. Og vi leser oss om det, da vi leser Galatia-brann om kvært vers kolsens altså kvært tar vi fyllokkom vi okkar holdt til lister, alle tar synden der som frest okkom. Her stender i vers 19 og Galatia-brann kapitel 5 stender vers kolsens åpenber, de silløse, oranska, skamløse, avgodadyrskan. Jeg kan blø vi, her sånne ting, men de vet hva de mener vi vanade. At det er sånne ting som henter da vi fyller oss med verskolsens som ønt, og som færer oss bort fra god. Men avvokst andas en drøysen her, og han er kærleggje, glede, frigjør, lengtmor, mildleggje, spek for trofeste, og så videre. Her er sånne ting da vi fyller oss med herren. Og da jeg har livet bort fra god, så har vi ofte opplevd hvordan vi nekker ofri kommer, og at vi får vekk fra gode. Men når jeg har lunsj at oss, jeg har oppskjøtt oss lunsj. Jeg tar ikke litt ord, så ikke hos lunsj at oss. Ja, men ja. At da vi fyller oss med gode, så får vi et fri. Og da vi fyller oss med heimen, så får vi et ofri. Og vi sørger sånne Peter, sånne Peter som gikk ut av vattnet, hvordan vi han tjekk av vattnet, og hvordan crazy det er at han tjekk simpelthen av vattnet. Det er even naturligt, og det viser oss bare hva vi kunne gjøre. Vi kunne gjøre store ting, da vi holdt oss nære gode. Men han frestades. Han frestades til at han hørte stormen, og han ble frestet av å hitte stormen til at det larmet jeg. Og det gjør det han så. Han datt i fresting, og det gjør vi død. Og da han så hyggret stormen, så blir han å søkke. Og vi får søkke fylla sættene, men så langt vi halde oss til Herren, så langt vi, som et eller annet Filippe-brevet sier, så langt vi koma, kapitel 4, vers 6 sier, i akkallan og bøn, her som det er store ånger 4, når jeg lete i ødlund her som ditt innskje komme fram for god i akkallan og bøn, vi tøkk. Så skal frier Guds, som styr upp om allt vid, var vad det görs och hugsan tycker och Kristus. Så da vi kommer fram til Herren, da jeg har strutst og strevst i synd eller i ofrie, og jeg har vent meg til Herren, i akkallan og bøn, da er vi fri. Salmaner sier det som er godt, David, som er en person som jeg føler ofte vi kunne kjenne noen atter i, han
stryjsnägg i engest och ötta och ödlas det, men det som han dog så räväl är att renna till Herren och inte renna bort från Herren. Och det ger hon fri. Hvis du läser Salmen 32, så sier han her, i vers 3, så langt som er takte, så langt som han ikke sier, tartust bein mine bort, han hei ofri. Og jeg gav meg lui lengan dagen, tog det og natt la håndtøyen tung av meg, og løsmatte min svann bort, som er sommartorsk. Men ta jotta er synd mine for det her, og dult ikke skilt mine. Jeg sier jeg skal jotta miskjer mine for herren, og to togst bort synda skilt mine. Da han vendte seg til herren, og han jotta sina synder, han kommer fram, og han har haft ofri, og han lägger allt fram för Herren till ta han för fri. Och det är bara fantastiskt att sucha att vi kunde vända oss till hans Herre och att vi kunde få fri på en av en natt. Och ja, hvis vi ska ända så vill jag bara ända vid att säga att mot inskjer att vi som är tryggvande skulle varva det hjärsta och fram om allt och i varva ett värre. Du gjorde du gång och löv ut. Huxa det kommer där. Att det sen rösten till så är som en huxar i salsynne. Så är han att allt det som vi fyller och vi därför vi där skuina för det sättet så brön och fyller kom gode. Alla den här som är om det är väs eller vad den det är för att få är har löst bibeln i västen. Tror jag det hjälper mig vid att bränna ha fokus i alla den här som är och andra tållik här tar ju ut och kör eller kusse kvart. Men bara göra dessa tingene och röna alla den att programmera hela till att hålla med Jesus. Det tar i full världen det kan göra som Petra, det kan gänga av vattnet, det kan göra stor ting. Att det att det är fyllt av kärlek, glädje och frie som avväxer andas tåsar om. Så liv i andan om inte fullföljande hållsens. Håll det till vakt, men anden han är till rejer som ständer. Det är bara kalla han i akkallan och bön så ska frigods så styr upp om allt vid varje det görs lika som det säger. Om du körs frälster, om du känner en ofri, väntar till Jesus, där bi och bönedom. Ja, du vet att han är världens sannolikt löv i Jesus och han älskar det och han kan göra det fri som hemmen inte kan göra det. Här är sådana grå fri i hemmen där. Och det är sån extru, vi ser sån folk. Rånga det är stor etspurning efter psykologen som är där och efter hjälp. Men Jesus, han kan göra det fri som ingen annan kan. Vi ser sån vi där om tacksam och metoder som vi kan bruka, men god Jesus som är att finna i här, han kan tala till oss. Han är boken här inblåst av god. Orgus är livant och det är kraft och det är brött mot liv och jag tycker att det kan bröta till liv. Så vänd dig till hans här ta till lite från någon helhjärta så skulle du finna. Det är ivis i sjö. För det sättet skulle du finna. Så ja, och jag menar inte helhjärta inte hållhjärta det är ju att gå gott eller en household. Visa där för mig och så händer det inte. Men tar man väl en ge sig till hela hjärtat, nej, ett gott helhjärta. Så ska han gripa in till det ständer att han letar efter mig, han ska finna mig. Så, ja. Och om du inte tids mot herren någon, så kan du göra det kvällt. En god bön är att säga. Du omtog vi munnen och hjärtar Jesus som herre. Och tröst i hjärtan om att god rest han upp från dig och så ska det vara frälst. Jag borde lycka fact-checka där. Men jag så tröst i hjärtan om ber om fyrtjänk och ber han om komma in i ditt liv och att du tröst att Jesus är herre i ditt liv så ska det vara frälst. Och här stigna dig. Amen. Amen. Tack för det, Marcus. Och jag också om onkel Sidrer och
og ikke kjenner her, ikke frelster, så bønner om åpen nå, og her er folk som vil ta seg ved til, og be bønn om at færre og finne dagsner og blive frelster, og i kvöld, lad dette være kvöldet, ikke her i hjertet. Vi får synge en sang nå som lyser vel hva vi får gjøre at vi kommer til himmels. Og det tror jeg at det er viktig at vi er frelst, at vi tar et avvittelig i himmelen. At vi får lovprise honom som gåver, så vi får røse oss og stemmer. Holy, holy, holy. Arren Otter kommer at tale til dere, så får vi synge Løymedelen Kross. Og det er ganske en klassiker for meg, men jeg husker Markus nevnte ta i Peter tjekka vatten, og likene som jeg ikke vidde det, så var det stormer. Og han tjekk stadig av vatten, men da han sa stormen, så sakk han. Og vi er jo en storme, og han nevnte at trånga det at vi så jag sån ett salarfrängen som är där, men den största salarfrängen Jesus. Han är den endaste lösningen till och trobläggar och han är den endaste som kan frälsa oss från även förtälelse. Så låt detta kvällt vara kvällt det här som Herre, frälsning.
Gågata trä, du blev lite tän med frälsa. Allt det som är hejen är jag med fyriska. Löj mig till kross här som blåer jag. Hej mot mig mot god, du hjärsta björn. Och jag kom det men du frälste mig. Så löj mig. Löj mig till du som blev första vi och över hav checker off nu prisen allt det som är hejen Löj mig till du kross här som blåer jag. Hej mot mig mot god, du hjärsta björn. Allt jag kom det men du frälste mig. Så löj mig. Löj mig till Tud hjärsta. Löj mig till Tud hjärsta. Löj mig till Tud hjärsta. Löj mig till Tud kross här som blåer jag. Hej mot mig mot god, du hjärsta björn. Och jag kom det men du frälste mig. Så löj mig. Löj mig, löj mig till Tud kross här som blåer jag. Hej mot mig mot god, du hjärsta björn. Och jag kom det men du frälste mig. Så löj mig. Löj mig till du kross. Så kommer Oddr att tala till oss. God kveld, alt sammen. Heit fyrir hese ungdomsstevna hvordan finne jeg fri. Evne hvordan finne jeg fri til frigjør og frigjør meira enn 8 ting. Og ta i Bibelen tar seg om fri, ta han brukar hot etter fri, brukar ordet fri,
så mener hun ikke alltid vidt det samme. Det frier som vi at ting kunne være frialig, det kan være et høgt når det frier, og på den måten at det fri alt inne, det er ikke noe jo, ikke noe larmer og fri litt angstene. Det kan også være at merke fri, møtvis at merke ofri innan noe seg sjølven, til opplevelse som man har med frier. Det har blitt tatt av Bibelen og Østen om, det er Østen som Marskos og Østen kommer nå. Og en annen frier, det er flere igjen, en annen frier som også vil ta om frier møtvis grudge. Nu er ikke langt grudge, nu frier. Det er en annen måte jeg tar som fri. Bibelen tar om fri på et eller annet. På et eller annet måte. Nå er jeg denne stevne her som vi får komme inn og morgen øtsle av frie. Og jeg får takke økt av tøymon nå. Nå, jeg får takke støy i en bråte som stender i Kolossebrevn. Et brev som Paulus skriver i til en samkom og en bøye som heter Kolosse. Og Paulus, han nevner fri, og det som han først ønsker at få inn i knotten til dem, hvor Jesus faktisk. Det viser seg at det er ivalst hvor Jesus er. Det virker som om at det var folk som var kommet inn, altså folk som var her, som var så, nå Jesus hatt der? Eller nå Jesus faktisk hatt der? Og det er det veldig lykkes så igjen. Og det er det en folk som sier Jesus er faktisk bare han er faktisk bare en profeter som tåser om Gud. Eller han var, og det sier muslimer sier det, som sier han er en god, men til er god der. Det er noen religion som sier det. Og han sier, han var ikke ordentlig å si litt annet enn da vi leser han at han sier og legger ting, og legger læremors der. Snilt og lust etter. Det sier at Jesus er alt mulig. Og om til togene var også nok sånne kvalk, og det tydes av brevene som de også var i Kolosse, folk som, det som vi kallar for gnostikere, gnosis som er ikke vitan, gnostikere er de som har vitan, som satt at alt det som andre alt er godt, alt det som er fysisk, ønt. Jesus har ikke fysisk likam, og han var en god, med en ære god der, men han var ganske, han var tatt at god, men ikke like tatt som ære god der, rundt av 5.000 her. Og Paulus, han er interessert i at faktisk lukka fortelle Taimon hvor er hesten her Jesus. Han bryr brevet via halsa Taimon og sier at det har som dekkon hvordan tid var tro gode. Og vi da takkar for det kunne bia for at det skulle leva honom verdiga. Og så sier han Nu kommer sen mitt i nøyta, inn i handa her point, og så sier han vers 20, at livet herran og verdia i kapitel 8, Kolosserbrev kapitel 8, vers 20, at livet herran og verdia, som hon heter det som der bia for dem, som hon og lykar og atlan hot, og vi kunnskapen om god, ber avvøkst, veksa i ötlun gau og verskje, og styrkjast i atlar i styrkje etter kraftur, der han ser at alt hål og lenk med, så tid vi glede takka færinon, som gjør de okkom for å få parst og i arvalute hinon høylagra og i ljøsnen. Ok, som faktisk sier, her var synd for nek kvarsfall til min klarer kjørla her. Han sier, i bifyrtikon, sier vi til oss, at tid skulle takka færinon, at tid skulle takka god som gjør det kvært, som gjør det til for fire, som gav til forleikar å få lot i sånn her, blå parstra av sånn her, så ikke endte at blå bjerka. Han gjør det til for fire, så sier vi det, han som røyv okkon fra valde myrskursins og flutti okkon inn og rydde elskar jeg sånarsins. Så gjør det mynden av jeg smersna, takka honom som Hvor er mynden til hånden av frelsene? I smersen her. Til jeg to sider her og gjerst ut ekna bytta ting, og han kommer i vår, og teker med henne der, og han hadde sett det her. Er det ikke nok lekkurst? Er det ikke en god tanke? Jeg elsker dette verset. Takka honom som
för kom att till det verset. Han säger så för han är i kvar i Jesus. Så för han säger att möjligt ting om Jesus. Han säger och Jesus i honom här var vi enderlösningarna. Fyrgängssyndarna. Han mynd Guds hins och skönliga, hin frumborne alls skapning. Som vi säger så tycker att Jesus är så störst och god. Och i honom, det är om Jesus. Och i honom var det allt skapt. Till i himlen och till i jörene. Hitt skönliga och hitt oskönliga. I verket han och hasa till herradöme, tyckne ett av allt. Allt är skapt vid honom och till hans ära. Som vi säger, han äger allt, han har skapt allt är skapt vid honom och allt är skapt till hans ära. Heter Jesus. Så han inte ska komma här och säga att han bär är en profeter eller ett eller annat, säger Paulus. Jo, visst är han god. Och så får jag tacka det bara för att jag tar upp att långre. Han är, i vers 16, han är framan undan ödlån och i honom är det allt är standande. Som vi ser, Jesus har sagt, släpp så det ödlor är väck. Det bär vilja hans är vidare till. Han är hött likamsins samkomnar, han är konkur över oss som tryck för han, säger Paulus vid Kolosse. Han som är upphavet, hin frumbarni av hinn deg, alltså så får jag säga, morgon av att säga, han är upprunnen till allt. Så lai skulle han i ödlom vara hin fyrst. Och så ständer detta verset. Det gode lyka är att ödl fytlingen skulle byggva i honom, og vi honom at gjøre alt satt vi ser. Vært han og det som gjør ned, eller det som himmelen er, da han gjør det fri, vi blå kross hans herre. Her heter året fri. Vi blå kross hans herre. Så hva er det som stender etter versen? Ok, et år som vi må finne til. Hva er året satt? Hva er merker at jeg har satt? Det er merker at få atter i samband, at gjøre samt, at brøyta det såleis, at atter nu er saman og samøynt, og høyre saman. Det vil si, han syr til fyret, det er ikke så at to og han, på enkla måte, har funnet fram til en deres semjo, nu er blitt satt, men her som ikke er satt, som vi sier, hvis man er hørt til tøynten, og jeg vet ikke om det er fyllt vi, at her er friere samrøyngar, løtene i middelen, Ukraina och Ryssland. Så vi sitter att lusta till in morgon och sagt nu är kommer satt i mitten perstarna. Ja det? Så mest nu är semje kom mitten, nu frier, nu är problemet löst. Sånt kom satt i mitten perstarna. Jag känner inte att tid och han har nu satt i mitten tickar. Nu är tid kom till andra semje som kunde finna det. Det är simpelt han ger allt satt vi ser. Alltså det bära han som ger det. Så han har bestämma sig fyra att täcka det och göra det samtidigt vi ser. Att täcka det och bröda så att du nu är större satt vi han. Att nu är frier och inte långt futgenskaper mellan te och god. Och det gånger efter och han röv oss ut ur mörskron och sätter oss in i rydde älskar jag sådana syns. Jeg arbeider dagliga vid Søvo. Det er mitt starv. Jeg underviser i Søvo. Jeg har undervist i minnaskola, og jeg kan undervise i lærerskolan, og lærere som har undervist i Søvo. Så jeg har nekket Søvo og gjør og leser nekket Søvo. Alt som jeg leser om Søvo, som kom jeg en undervisning, det er friere sjottmåler. Friere sjottmåler som vanlig hentet, det hadde vært en konflikt, et la et krutsk. Så jeg kunne nevnt at det var mulig sattmåler for det, kunne sitte med å prate om det. Og en sattmål, en ordet tydning av mye friere sattmål, som det kanskje omgang jeg har om til, friere sattmålen i Vestfalia, i 1648, det her som nå, 1803 var lengt krutsk, var nå frier, her er sattmålen som alle personene omskrev, og nå er ikke langt krutsk. Det var enta anker pastor som var nok så ånøkte ved sattmålen, som skriver i under. Men det er ikke nå frier, det er ikke langt krutsk i middelen personene. En annan friare sjoppmal friare sjoppmalen i Paris i 1812, at man Napoleons krutskene, da Napoleon har tapt, og det er friare sjoppmalen som er underskrivet av at nå ikke langt krutsk i middelen Frakland og Hinlandene. En annan friare sjoppmal friare sjoppmalen i Versailles, som bor utenfor Paris, friare sjoppmalen i Versailles i 1909, som enda i 4 heimsbarde. Tyskere var tvinget under til å skrive under på den sjoppmalen, selv om de ikke tok under vid det som stod igjen.
Det var onökt vita. Men på en tid att det var en friar sattmale som var underskrivet av som mest kvärt. Nu ikke langer krutsch. Og nu ikke langer futjenskap. Vi da underskriva en friar sattmale. Det nekker friar sattmale, jeg vet ikke hvor er best, jeg vet ikke hvor er mest fantastisk. Onker kallar det her, det som jeg kan lyse, for heimsens besta friar sattmale. Hvor? Du har et problem. Problemet er at det strøy i middelen te og god. Futjenskaper i middelen te og god. Hvor? Til to ønsker vi alt, du er fattelen og synd. Du lever simpelthen ikke opp til tar standardene som er for fri. Vi god. Så hvis du har meldt 2 land til å frier, så underskriver frier som man sier, nei, vi underskriver det ikke, du lever ikke opp til treitene. Så ikke det? Det kan ikke være fri, vi kunne ikke underskrive noen frier som man har som er landet, i andre landet lever ikke opp til treitene. Russland og Ukraina kunne ikke underskrive fri, så langt som man kommer til treite fra banen sin, så bare perser kan oppfylle andre landet, så langt som det ikke lever opp til treitene, noen sattmål, så er det ikke frier. Problemet er at du ikke først lever opp til noen treite for noen frier sattmål som tykker på asamtalen. Mittel te og god. Den tøyn synd til vi gjørs til at god heldur av vi at vi er i futjenskap i møte til. Og det er tøyt problem. Det er mitt problem. Det er faktisk det ene større problemet som heimeren har. Alle heimeren avskrev av tøy. Det er som trobeleggene. Men så stender det her at god bestemmer seg for nekka. Han bestemmer seg for av synen øytingon, til å si av synen ekna fria vilja. Han sier, jeg ferdig inn, og er ferdig at gjøre en friere sjokkmala, og er ferdig oppfylla krøvene, og er ferdig å skrive under han. Utan å spørre til etter. Og han gjør det. Men hva er krøvene som skulle oppfyllas i som friere sjokkmala? Kjent du versen, vers 20. Og vi Jesus sier at Gud skulle gjøre alt satt vi ser. Vært han og det som er hjørne er, et eller annet som himmelen er, ta i han gjør det fri, vi blåe kross hans her. Hvor er blå? Hva er det vi blå? Jeg har ikke hørt anker folk sier. Hva er det vi tykker om kristne om blåe? Hvor skulle det synes jeg lapsens blå? Hvor skal alt handle om blå? Man kan ikke rønses til blå, det gjør noen mening, at når kan jeg prøve å vaske der blå, ikke så skyt som det, jeg har prøvd å vaske blå ur mine klær, og noe det er ikke nevnt. Er det noe som det? Hvor er blå? Det er blå uimyndene. Blå uimyndene liv. Det er symbol, en mynd på liv. Og det som er hendt, vi akkurat synd av videre fattelen, og du varst da vel. Du varst vel at du erst ikke tann som du kunde være. Du varst vel at du erst ikke tann som du burde være. Alle mennesker liv i sånn her, i sånn kjenslen, som opplevelsen av at jeg kunde være en bedre versjon. Jeg kunde være en annen. Hva er dette for ting? At her er den brottende utgaven av det her. Du erst ikke tann. Du erst ikke det som du heier være, hvis synden ikke være, og heier brått i okken, og fyller okken. Og det er hon som jeg legger alt det her. Og da stender i Hebreerbrevnen, kapittel 9, vers 22, her som han i Hebreerbrevnen tar som alt det som hendte i tempelen, i jøden, alt det jorden var drypen, det var en uimynd av at Jesus skulle dreppes, så sier han i vers 22 i Hebreerbrevnen, kapittel 9, ja, nesten alt vil etter lovene rensa vi blåe, og så stender det, og utan at blå vil uthelt fast ikke fyrirkjøving. Det mestjer at liv vil tidse. Men skal du lette liv? Bare en svirt. Det er her det er. Men hver kan takka luttuna refsing? Hver kan
Kan råpa man nå? Til å gjøre det. Det nekka tykker som kjenner en sang? Det nekka tykker som kjenner en sang som det tøyen renner som strømmer, ja. Er det Harstand? Ja, det nekka tykker som Harstand. Det en sang som ofte er sunnsyn av nyttjørende. Handlar om at tøyen fer, og i en pikkel til en bate. Og avvis med en foss. Jeg hadde det stått litt, jeg aktiverer med folk, bare folk mer, jeg ser folk mer, det nødgjørs halt, eller han var ikke langt så synes jeg det, jeg han byrja vi tog renner som streimer, ja, så halda det handlar om affære inn i nytt år, så synes jeg det, så sier det her, synes jeg det glede. Tanken handlar om at vi ugjennom båt, og vi ferie vi affæren til en foss, og ikke for bjerga meg. Det er det som tanken handlar om. Tog renner som streimer, ja, tog mun og bildjene fattla, luttlom båt, rekist i, ja. Arra leiser at kattla, ja, arra. Hver løyta og hver en stund, så synes jeg det, hver en stund, tog sa det handlar om at det er nytt år. Nei, hver en løyta, hver en stund, at stora fossen drev, det handlar om at fossen her. Vi ferdig her, vi dodja, vi ferdig, det her sangren handlar om. Trondjust mot hjärsta, tindjust med lund, hver ur neiende vever. Så spyr sangren, kan nekkar her? Nekkar her? Han spyr så sier, hver hever viner vilja og mått? Det er nekkar viner her som bare kan og vil, bjerga meg min bate, jeg har jo her. Nå en svære kjemmer, atler og tar lyk, Atler tar og lykan hot, statter som i vanta. Atler som råp, ja, viner som kunne hugsa meg, kunne bjerga meg, nu tar fer vi affære tævesen fossen, atler samler. Akkurat på samme måte som hver skjøn og lytla bate avvis med fossen, utan mølaka for å bjerga seg. Så kommer det til 4. verset. Ein hever vineren vilja og mått, at bjerga mer fra grante, som det mest bare urvanta. Ein hever vineren vilja og mått, at bjerga mer fra grante. Jesus kan føra min lytla båt, trygt at himna sant. Ein hever vineren vilja og mått. Det er bare ein som vil og kan. At bjerga meg fra grante, Jesus kan føra med lytla båt, trykta himna sante, tog renner som streimer i A, fram i Herrans navne, lytlom båt i A, himna strand fyrir stavne. Altså, det er det mest evangeliske sanger som sunnkjene i førjen, sunnkjene møten nå. Men han handlar om dette her, at åndjus var bjerga meg. Hvor? Til fallende synd. Og så kan jeg råpe hattar, jeg kan være her, jeg kan løyde hattar, men det er samme trobeleisen ikke ødlån. Men så kommer ein og lever et fullkommet liv. Sånn Guds som så vidt av lyse her, god sjølver. Og lever et fullkommet liv. Og hva gjør han? Han lever til livet som to ikke mekner å leve. Det er han gjør det. Han ble født som et menneske. Han fikk litt bad. Og vaks til, og ble vaksen med over, og var ikke dolkaver av syndene. Levde til livet som to ikke først livet. Han er konger. Konger at samkomne. Han øyer alt, han skapte alt. Alt ui honom, og alt høyre til hans her. Og han kan gjøre akkurat som han vil. Og han veler hesa løgene. Utan at blover uthelt ungen fyrtjøving. Han sier at han er den øyneste som er verdur, han er den øyneste som kan, han er den øyneste som har vilja og som har mått. Og han sier at han veler at teka og på seg den deian som er togin. Det er refsingsna som er togin. Han oppfyller treitene for at frigjør kan være mittlen te og god og gjennom friere sottmala. Og sottmalen verer underskrivet over
av honom, og han veler at gjøre det. Det er bare og Jesus og i hva Jesus gjør. Det stender i Efesosbrevnen, kapittel 2, vers 13, så vi ser. Han tar seg om at det var fremmant, så ser han så vi ser i Efesosbrevnen 2, 13. Men nu er det i Kristi Jesus tid som avur var lengt borster kommer nær vi blåe Kristus her. Tui, har du det man finner til verset på her, hva? Eller da, slakna. Ikke fælt. Efesos brevet, kapittel 2, vers 13. Men nu er det tid, men nu er det i Kristi Jesus tid som avur var lengt borster kommer nær vi blåe Kristus her. Vers 14. Tui, han er frier okkur. Det vil si, ikke bare han djever okkur fri, men han er frier okkur. Han er garanteren for frien. Han er frier okkur. Han som gjør det 8 av bavon og breit 9 middelengæren og skilte sunder futjenskapen, ta i han og i holdesøgnen, tog borster bålauna og fyrskipene henne, for at han og ser kunne skape av bavon et nytt menneske og således gjøre fri. Og han sier at nytt av bavon så merker han at men er det ikke jødene som måtte vite her, så nøy øysen tid i Efesos tid høytninger. Det vil si bare parser, jeg var sånn at jøde, eller grisje, eller hva som du helst er, at tid er blitt 8 i Kristus, og, vers 16, og fyri at han vid krossen kunne i øyne lika med få boar parster, sattar vi god, vi til at han vid hånden, altså vid krossen, drep futjenskapen. Han kom og kun gjør det tikkum fri som lengt borster våre, og taim og fri som nær våre. Og han sier hos lengt vekk. Det var så god. Jeg har sagt at du var oppvaksen i bålån og hva det skal være. Det bærer vi blåen av krossen, at han sier, jeg kun gjør det tikkum friere soppmala. Det bærer i hesen at det ikke langer er futjenskaper mellom te og god. Og han dør av en krosse, så lesa frier nu skal være mittlen te og god. Hvordan skal du så fyri halda det til dette her? Hvordan skal du hukse om det her? Hva skal du nå gjøre? Hva skal du gjøre ved dette her? Hva mestjer dette? Mestjer, han har gjort dette, og han har bestemt dette fyri te, og han sier hva det henter. Og han sier hvordan du gonger. Og han sier hvordan du hever det. Hva mest at han var fri i salene, og jeg tar en tås i denne sambanden, ikke vi at mitt opplevelse er akkurat hendet morgenen til akkurat dette kveldet. Men til at min sal er trygg, at jeg er trygger, at jeg er røyner, at jeg er i hans øra, og han sier det mest er at det som han gjør det, gjør det. At han valgte at gjøre det. Og han sier hva det mestjer, hva skal du, hva det ikke til å gjøre, hva det mestjer, alt dette. Hva mestjer det var fri i salen i pendamåten, så det her til at skilja hetta og gautaka hetta, og velja at det var alit av tog. Og han sier hvordan jeg faktisk, hvordan jeg ivast. Det mest at jeg velger at jeg var alit av hæsen, heldre enn mine ekne løy. Det verløysen er at det er ikke en friere samrøying i middelen te og god om du skal få fri og god. Det mest ikke at du skal løyta etter så snakk og fri og først så snakk grad av frie for å få fri ved god. Det mest ikke til. Det mest er at han, det stender at God gjør en sattmål av Abraham. Vet du at Abraham gjør det med en God gjør en sattmål av, ja? Han svev. Snorsk svev. Men han svev gjør det God en sattmål av, ja. Men to er ut i synden, og men to er ut i sin lytla baten av vei som hadde fasten, så gjør han neka. Han kunne godt ha flett å være. Han gjør det av sin ekna fruja vilja.
Og her er det som jeg vil at du skal få, selv skal få bort ur i kvöld. At det passar alla tøyina. At dette her er satt alla samla tøyina. Men to gonger hugsar om det sjálvan. Og bare av fylgjet den ekne løy, så passar det at han døyr av en krosse. For å teka tvinn dom og tvinn synd og sette til i fralse. Men det passar at men to skaper der til ekne identitet, jøkken tar milene som to er over, tar to sitter i 12 timer, de skal hjem hjemme seg innom, så passar det enn at han honker en krosse og døyr og teker tvinn dom og passer sjolvan, så sier jeg bestemmer at hon er min, at han er min, og jeg øyer han drog okkon opp ur grøvne, la oss vidt, og i klasse brann. Han sender at han røyv okkon fra valde myrskursins. Kjenner du valde myrskursins? Er du sett det? Hvordan ofte du opplever det at du tender telefonene? Hvordan ofte du opplever det i de forholdene som du har? Hvordan ofte du opplever det i verden som han er, valde myrskursins? Er stender at han døyre krossen, og medan du er smitt ut i, veler at dødja, og således gjør deian til åndsje, så han åndsje valgt at her. Og synden har åndsje valgt at her. Og til det som det er mest, da han sagt i Kolosserbrevet kapittel 2 sier at han avvåpner i Satan. Satan er ett våpen til tog synd, han er avvåpnet Satan. Det eneste Satan fra Gjørst, jeg stod og så i linje, brødlekter, og til lustet det til å være etter, og helt til det passer som han sier. Men han er ikke våpnet mot der til Jesus har sagt, jeg gjør henne til min. Jeg gjør henne til min. Jeg øyer han, og det passer øysene ut, han er allerlagst nær. Det er frier vi god, at en frier sattmål er underskrivet over, og han sier hvordan jeg to helter det krutjen. Og han sier hvordan jeg to helter enn det futjenskaper mellom te og god. Det er, ta fire hemsbar deg enda igjen, så var frier sattmål underskrivet over, og i november måned, og i det var våpna kvult, og frier sattmål underskrivet over sattene, og det gikk nok snakk om maner av en alle herdeltene nere i Afrika, fikk vi. Så det var flere som stadig var i kruksstøv og enda bertost, at den fria sattmål var underskriver. Krutje vel og gå vunne. Så det er det øysen til åkken. Ofte. At du berger det krutje som du vänner skal vinnes, men minst til at han hever og gå vunne til. Han døyrer krossen om, og teker tvinn dom og tvinna synd og tvinn deg og passer sjálvan og ryser opp og sikrer deg og noen andre kan nekran du vinna og hånden etter. Så hva sier vi til? Venta ikke fra her som sannleikan. Venta ikke fra her som her verleikan. Lusta ikke til å ta imot røtten som haler det bort fra at det kanskje ikke ordentlig passer, at det kanskje ikke er ordentlig såleis. Vi er ikke lykke sælger, så vi kjente, og ignorerer at jeg ikke. Han har gjort frigjør mellom te og god. Spørningen er, vil du vite av det? Vil du ha alit av at det er godt nok? At det er noe mye til å bjerke det her, og øyne for å fære til det som fastner. Det er bare han. Øyne hever vinneren vilja og mått. Til Jesus. Amen. Amen. Vi får fortsette ut som Otter tar seg om, og minnes hva Jesus hever gjørs for okken, at han er gjør okken fri i salene, at vi er frelst ut som han gjør det, og nå er vi nødje skapninger, og vi får synge trussanger æren, vi får enda løtene, så vi endelig
verande og synge lovsang til God. Og jeg vil gjerne minne av at bønnerommet og refleksjonsrommet har vært åpent og nå løt igjen så. Om du sitter, jeg vet at flere er tryggvantere, hvis du sitter her og kanskje ikke har det så godt ved Jesus på et nå, også komme, du styres i omkring. La dette være kveld som du først, atter til Jesus. Han bøyer etter deg. I was lost
Hvor Herren, Herren god av valde, som vær og komma skall. Høyra til fest og syngja, dår vær kongen mån, som vann av deg av mån, du Fantastiskt att synja Saitun och hur väl sangen rigga till allt som Odder har sagt. Jag synja senaste sang och lät detta vara att han djupsta bönen tja och om ödlom till Herren. Void mer lut, vi togne hånd og Ja, nu lådan så kom ända. Och jag vill gärna tacka till Knut för att det kom ner. Jag sitter nek folk runt om allt landet. Jag sitter folk från Esrötne, Havn, har de från Sorier, vad ska man säga? Så jag lösning om det. Okej. Ja, och jag vill tacka Marcus Visborn, eller Gavisbor, och jag vill tacka Otte för talna. Och det ävner, det är ett gott ävne nu. Minns det väl efter, samt och sist. Ja, Frisalna, där är det ett jävla gott ämne. Att det är, alltså jag kan säga, jag har funnit.
Jag vet att det är från fri salne och jag vill säga att vi ser omkring som inte från fri salne så vill man att det tar mot frien och det är frien som man kan få från Jesus och vi ser några spurningar om det så är det bönar om uppe som är perfekt till det och vi ser pruk från han så tar han vissa jag vet att vi bara kan alltid vi tar kan vi bönar om och tar kan vi in vi alla bankran vant till ödliga sig alla för vi kom men att när vi tar lust att det är så vi checkar man nu yes checkar man vi upp ja hvis ikke vi tar der, så er det bare at fylgjast strømmen, at det er klaks vi tar der, og det er vi kjørt her oppe. Og vi tar ikke videre fra Hans Ludvig, da sitter mixbolten noen, at vi skulle ikke gjøre med av balkonsjene. Jeg vet det er godt å sitte, men han tog ikke å bruke at han ofte stod skada, så vinner det ikke et næggen her. Ja, som nevnt, bønner mer oppe. Det är faktiskt henne vägen upp till Dräckamannen. Det är point vinstjant av vi har försökt trappnar. Från långt fram och så vinstror. Här är reflektionsrummet. Här vill ju 100% vimma till nästa in är neck cool thing och neck fast ska sätta ju i tas mer där pinta och allt förskällt. Och in jag sträcker man ner för inne. Här sträcker man ner. Här är faktiskt en photo booth så det kan få ta mynd. Och ja. Vi är här efter morgon klockan 8. Tar vi huvudsen istället hur så finner fri. Istället hur så finner fri ut tack till den va. Fridja där ner. Och Johan Petersen kommer att tala lokon. Vi får höra vittnesbörd. Här är video hälsan. Och här är solsanger. Här är näck gott. Så vi söker att klockan 8 morgon. Ja. Ja, och resten av veckan det söker allt är uppe faktiskt. Morgon är det fri vid framtiden. Här Nils Paul Nonstein. Och sonnekvällen kommer 8 norr efter att tala. Yes, det är gott. Här är det värlande fri. Ja, jag hade att det nu kommer Silas att ända kväll till bön. Så bra. En där bön, men Arun, jag var ju så långt sakta. Jag var ju sakta kväll. Jag hade reagerat gott och låsång reagerar och vispor reagerar och talar reagerar. Jag var parkerad okej. Ja, så ändå bra med bön. Ja, gå gott. Tackar för det, jag tycker det är gott. Tackar för att vi kan samlas här gott och han bör ju inte gott. Jag bidrar vara vi stämmer för framåt gott och att sikta vanna gott. Lära vi upp i klockan gott. Jag ber för att onkel går in där som inte känner det gott att det är det såna gott och ja, vi har bönar och reflektionsrum här för in och ja. Tack för allt och bidrar vi samver. Bidrar vi samverkan. Och ut under över namn. Amen. Och så släpper jag välja question 4 like that, men jag också okej, jag hoppas det känns. Det blir bra. Gå så vi. We want to thank you. We want to thank you.